Ja, nå er vi kommet over på ja, definitivt litt vanskeligere oppgaver. Det vi holder på med, det skal se på her, det er renter over flere år. Da skulle man kanskje tro at det var så enkelt at man tok bare beløpet man fikk etter ett år, og så ganger man bare med antall år. Men så enkelt er det ikke, fordi når det nye året begynner, altså når det er gått ett år, så vil jo det beløpet som står i banken ha økt med de rentene. Det kommer til løpet av året, så det nye beløpet i banken er høyere enn det du startet med året før. Så det gjør denne typen regning litt vanskelig. Vi skal se på et eksempel her. Vi skal kun ta tre år. 2500 kroner står i banken. I tre år. Rentefoten er 3%. Så kommer spørsmålet. Hva har beløpet økt til? De tre årene. Ja, og her skal jeg vise den gammeldagse måten å gjøre det på, og den måten som er vanlig også inne i regneark. Det første vi gjør det er at vi regner ut første året. Så tar vi da 2500. Så ganger vi det med 3, og så deler vi det på 100 for å få rentene. Etter ett år. Og det er 75 kroner. Når det neste året begynner, så har jo det beløpet som står i banken økt med 75 kroner. Så etter to år, eller det andre året, så skjer det her. Det beløpet vi har i banken, det blir 2575 kroner. Det skal ganges med 3, deles på 100. Så vi får 2575 ganger 3, delt på 100. 77,25. Og det skal da legges til det beløpet som vi har her. Jeg kan jo ha det her stående, så kan jeg ta pluss 2575 for å finne ut hva det beløpet blir. Det blir 2652,25. Det er det tredje året. Så ganger vi det med 3 og deler på 100. Gange 3, delt på 100, får vi 79,567, og det blir rundt av til 57 kr. Det beløpet der må vi legge til det beløpet for å få hva vi ender opp med til slutt. Så vi tar 2652,25 pluss 79,57. Og da får vi beløpet etter tre år. Ja, da får vi 2731,82 kroner. Så det er ganske mye regning her med denne metoden. I regnearket så vil det her forenkles ved at du bruker formler, så du slipper å sitte og plugge inn alle tallene. Så det her er den
gammeldagse eller vanlige metoden. Men det finnes en metode som gjør det mye, mye enklere. Og det er når vi bruker vekstfaktor. Hvis du har fulgt med på det her brøkkurset tidligere, så er det sånn at vi regner ut vekstfaktor ved å ta 1 pluss rente delt på 100. Så hvis vi bruker akkurat samme eksempel her, så kan vi ta 1 pluss 3 delt på 100, eller ikke 1,03. Og når vi bruker vekstfaktor, så kan vi bare gange med vekstfaktoren like mange gang som det er år vi er ute etter. Så metoden er enkel. Finn vekstfaktor. Gang beløpet med vekstfaktor. Knakk blyantspissen. Vekstfaktor like mange ganger som de årene det er spurt etter. Eller det du vil finne ut av. Så jeg skal vise deg nå hvor mye enklere det er med vekstfaktor. Så med vekstfaktor så trenger du bare å skrive følgende. 2500 gange 1,03 gange 1,03 gange 1,03. Den blyanten her, den må jeg spare i opp. Vi bruker en annen. Ok. 1,03 der. Så kan vi regne ut hva det blir. Vi skal nå få et svar som er ganske nøyaktig likt det vi fikk i sted. Så hvis vi tar 2500 gange 1,03 gange 1,03 gange 1,03. Så får vi 27 31, så ser du at det blir 81 75, og det rundes av til 82. Så vi får nøyaktig samme svaret. Og hvis du ser på utregninga, så ser du hvor mye enklere vekstfaktor er enn den tradisjonelle eller gammeldagse metoden som brukes i regneark også. En annen måte å skrive 1,03 ganger med seg selv tre ganger, det er jo den her, som du kanskje husker fra potensregning. 1,03 i tredje. Så metoden når du holder på med vekstfaktor, det er rett og slett beløp gange vekstfaktor opphøyd i antall år. Eller med andre ord, gang vekstfaktoren like mange gang som antall år. Hvis du kjenner til det her med potensregning, så kan kanskje den være grei. Hvis ikke, så er det vel den forklaringen om at du ganger like mange ganger som antall år som er best. Når du bruker kalkulator, så er det jo den som er best. Fordi de skolekalkulatorene som dere har dem, som regel, så har ikke dem potensregning i seg. Dessverre. Vi skal nå se på et par oppgaver der vi regner på rente over flere år. Og jeg kommer kun til å bruke vekstfaktor i det her oppgaven. Så vi skriver oppgaven opp her. 1
hvor mye øker 23 000 kroner. Når rentepotten er 2,3 og beløpet står i banken i 7 år. 2. Beløp, skriver veldig kort, beløp 150.000 KR, rentepot, fire prosent, også antall år, fem. Finn rentene etter ett år, etter fem år, sorry. Her er de to oppgavene som jeg gjør til det her med renter over flere år. Ok, prøv å finne løsninger selv før du ser på ser videre her da.